Takk for det, president. Og jeg har gleden av å stille følgende spørsmål til... Hva blir det? Stiller du til Europaministeren på vegne av utenriksministeren? Informasjonsstønaden som går til frivillige organisasjoners opplysningsarbeid om globale utviklingsspørsmål er viktig for å sikre en bred og kritisk debatt om utviklingspolitikk i Norge. Nå har Utenriksdepartementet signalisert, Norad, at det ikke ønsker at det blir lyst ut middel for en ny langsiktig avtale basert på infostønaden. RORG-samarbeidet har sendt et brev til utenriksministeren og spurt om dette er fordi regjeringen planlegger å kutte denne stønaden. Kan utenriksministeren avklare det? President, Utenriksdepartementet gir frivillige organisasjoner støtte til informasjonsarbeid om utvikling og bistand. Støtten gis over bistandsbudsjettet og utgjorde 91 millioner kroner i 2013. Den forrige regjeringen igangsatte en uavhengig gjennomgang av informasjonsstøtten. Den ble gjennomført i 2013 og viste blant annet at midlene spres på svært mange organisasjoner, men at de likevel i liten grad når ut til et bredere lag av befolkningen. Gjennomgangen viser også at en stor del av aktivitetene skjer innenfor de etablerte NGO-miljøene, ikke når i stor grad de som allerede er, og i stor grad når de som allerede er engasjert i utviklingsspørsmål. Dette har ikke vært formålet med ordningen. Mange av organisasjonene som får informasjonsstøtte mottar også betydelige midler gjennom andre ordninger administrert av Utenriksdepartementet. Det ønsker vi å se nærmere på. Færre avtaler vil gi mindre byråkrati, bedre helhetlig oversikt og forenklet forvaltning. Informasjonsarbeid for å skape kunnskap, debatt og engasjement om bistandsutvikling kan alternativt gjøres innenfor tilskuddsavtalene til organisasjoner som allerede mottar tilskudd til bistandsarbeid. Derfor vurderer vi nå endringer i dagens informasjonsstøtte, blant annet med utgangspunkt i den gjennomgangen som ble gjennomført i 2013. I forbindelse med budsjettet for 2015 er det naturlig derfor å vurdere omfanget av informasjonsstøtten, og om en alternativ anvendelse av midler kan gi større bistandseffekt. Representant Solhjell. President, det er naturlig at evalueringen som er gjort følges opp, og at man ser på hvordan midler kan brukes på en best mulig måte. Det tror jeg de fleste kan være enige som er klokt. Så må jeg vel tillegge det at svaret, eller tonen i svaret, med min erfaring på å høre på toner i svar, går jo svært langt i retning av å varsle at man vil redusere eller fjerne eller gjøre betydelige innhogg i den ordningen, som jeg hørte statsråden nå. Og det synes jeg er problematisk, fordi jeg oppfatter det som viktige bidrag til den offentlige samtalen om de spørsmålene her. Det er mange eksempler på at det bidrar til viktige saker som alt fra palmoljeforbud til gjeldsrevisjon. Men jeg vil bare spørre, på hvilken måte vil man sikre at den kommer en sak om det til Stortinget, eller at det kan bli en offentlig debatt hvis man gjør en større endring av de ordningene her? Statsråd Helgesen. President, utenriksministerens intensjon om å vurdere endringer i støtten er allerede vel kjent, blant annet gjennom oppslag i Bistandsaktuelt. Og det antar jeg har ansporet til en begynnende debatt allerede. Utenriksdepartementet kommer i nært samarbeid med Norad, som er de som forvalter denne støtten, til å utarbeide eventuelle endringer, og de vil i sin tur legges frem for Stortinget i budsjettet for 2015. Så er vi åpne for en diskusjon, og vi har heldigvis i Norge et taleført sivilt samfunn som ofte møter med Utenriksdepartementet, og vi vil selvsagt lytte til deres synspunkter. Representant Solhjell. President, jeg forstår det sånn at vi vil se endringer, og jeg vil tro at det betyr at vi vil se kutt i den ordningen i budsjettet. Da vil Stortinget få en mulighet til å behandle det, da, sånn jeg forstår. Nå har jeg egentlig to spørsmål til slutt, og det ene er, vil utenriksministeren, vil regjeringen sørge for å involvere de organisasjonene som mottar støtte, men også andre deler av det sivile samfunnet i Norge som jobber med utviklingsspørsmål, på forhånd til en diskusjon om hva som er fornuftige endringer og hvordan man bør innrette støtten? Og hvordan vil man, det er det andre spørsmålet, sikre forutsigbarheten? For nå har man jo varslet i et brev til Norad at det ikke bør lyses ut midler for nye langsiktige avtaler
sånn jeg forstår det, utover 2014. Kan det for eksempel være aktuelt å si at man kan få en forutsigbarhet, i alle fall ut 2015, sånn at man kan drive arbeidet på en fornuftig måte i år, uten å frykte at det blir kuttet når året omme? Statsråd Helgesen. President, ved å være åpen om at endringer vurderes, blant annet gjennom oppslag i Bistandsaktuelt, har utenriksministeren allerede åpnet for en diskusjon om fremtidige ordninger, og vil lytte til synspunkter som måtte komme fra organisasjonene. Så er det jo slik at dette er en søknadsbasert ordning som er avhengig av årlige bevilgninger fra Stortinget. Det er ikke et spørsmål om noe forhold mellom en arbeidsgiver og en arbeidstaker eller et ansvarsforhold overfor organisasjonene. Med forlengelse av eksisterende avtaler så vil vi gi tilstrekkelig tid til dem som måtte ha behov for omorganisering av sitt virke. Norad anslår at det er 75-90 personer som arbeider med informasjon ved hjelp av denne bevilgningen. Det er vår plikt å finne mest mulig effektiv bruk av disse midlene, samtidig som vi gir organisasjonene en horisont for endringer.